fortell meg hva som foregår her nå. Ja, dette her jo en gledens tid. Bjørnstad Bygg har blitt med som en av våre viktigste sponsorer. Odd Arvid er opptatt av barna og aktivitet, og ville ha med en fotballskole i den avdalen, og det sa vi selvfølgelig ja til. Og det er der. Det er jo veldig moro å se at næringslivet på den måten her går inn, ikke bare og gir penger, men faktisk også er på plass. For dere er her i dag med grilling og aktivitet, eller at foreldrene kan komme inn og ta en kopp kaffe, de kan komme og spise. Dere er her faktisk hver dag i alle tre dagene, dere. Ja da, vi er til stede og mener jo at det er litt av greia. Nå har vi liksom bestemt oss for å ta den helt ut og henge på å være medarrangør. Og da samarbeider vi jo hele veien. Riff har jo stått for alt av trening og opplegg. Det har jo gjort en vanvittig flott jobb. Det er så kontrollerte formen på her, og barna får det de er her for. Og vi er jo veldig godt fornøyde med det samarbeidet. Og det er jo sånn jeg tenker at det er viktig på et sånn lokalsamfunn som vi er, og en hjørnestedsbedrift da, med ansatte, med foreldre, med barn, at liksom det er næringsliv og idrett, at det går hånd i hånd da, som kan bygge videre på den lesten der. Veldig bra. And what do you think of this event? This is a different work day for you? It's good to have a day like that. Yes. Just take a breath and eat and talk with another people. Yeah. And do something different. Exactly. But, so I think it's a good idea to make that kind of thing event. Good, good. Yeah. Og du kommer fra? Solbrekke gård jobber jeg for, eller driver. Ja. Driver og planerer og gjør det litt. Ja, akkurat. Sammen med guttene her. Sammen med guttene her, ja. Dere graver også, eller? Ja. Ja. Og dere, hva synes dere om en sånn type tre dagers fotballevent for ungene som dette her? Nei, jeg har spilt fotball selv i 16-17 år, det er kjempebra. Ja. Moro at de har noe å gjøre i sommerferier, og ja. Det er litt aktivitet. Ja, ja. Veldig bra. Veldig bra, ja. Koselig med litt lunsj og mat og litt sånt. Ja, det er det. Kåre, hvor mange er dere i dag da, som trener og passer på alle, og holder disse ungene aktive? Ja, vi er 15 stykker som er med på banen og rundt banen. Mm. Det er i tillegg til alle de som Bjørnstad Bygg stiller med. Ja, akkurat. Og nå regner dere med at det kommer til å dukke opp noen foreldre etter hvert, ikke sant? Ja, det håper vi på. Det er noen var en del her i går, og veldig koselig. Så håper vi at det kommer noen når de skal hente disse hoppefulle. Ja. Og at de setter seg ned og ser litt, og kanskje kommer de tidligere. Ja. Det hadde vært veldig trivelig. Ja. Hva betyr dette for dere som idrettsforening? Nei, dette betyr egentlig alt, for at det handler om aktivitet, det handler om å skape miljø, det handler om å skape samhørighet. Her er en del spillere fra Osev også, det er vi veldig glad for. Altså, Riff og Osev er to klubber i den samme bygda, som har et veldig godt samarbeid. Så det synes vi er veldig moro. Vi kunne nok ha gjort en fotballskole alene, men vi kunne ikke gjort den sånn som det her uten Mjørstad Bygg. Så det er vi veldig takknemlig for. Det er bra å komme seg ut litt og kanskje få en annerledes hverdag da. Ja, ja. Det er vanlig å gå på jobb, spise lunsj noen ganger om dagen og dra hjem. Ja. Det er greit å komme seg ut og se på livet da. Ja. Så kan det være at kanskje ungene også synes det er fint å se, altså de ser jo at dere er her med arbeidsklær og Bjørnstad Bygg, og som ser at det kan være ganske kult å jobbe i et sånt firma som dette her da. Ja, det er jo sånn ting. Ja. Hvor lenge har du vært hos Bjørnstad? Jeg har jo, det er snart 2 år. Ja. Jeg startet sommeren 2015. Ja. Så jeg er jo snart ferdig med læretiden. Åja, så bra. Når skal du opp i læreprøven? Etter sommerferien en gang. Etter sommerferien? Ikke fastsatt av toen da. Ja. Så spennende. Ja, det blir spennende. Veldig spennende. Det er veldig bra at vi har lærlinger i bedriftene våre. Her er det unger fra 1. klasse og opp til 6. klasse. Var, ja, til 7. klasse. Det var 7. klasse som er påmeldt, ja. Men det er i hvert fall 6. klasse. Riktig. Og vi ser jo at det er mange barn her, og de som har lyst til å være med på dette neste år, for det blir vel noe av neste år også? Ja, det må det bli. Ja. Og da må de være tidlig uten å melde seg på, for her blir det ventelister. Ja, vi tror at nå har vi gjort det et år, og ja, neste år så håper vi og tror at det blir enda flere på dette. Ja. Vi har plass til mange til. Ja, veldig.